Ja, hei, hei alle sammen. Jeg heter Arnstein. Og i kveld så skal jeg fortelle et eventyr. Som heter for Den kvelden svartingen kom til gards. Ja, er dere klare? Ja, da begynner vi. 1, 2, 3. Det var den kaldeste helga i manns minne. Og mor hadde mer enn nok med å holde liv i peisen. Vi unga lå stort sett sammenkrøkt borte ved radioapparatet og noterte rundetider på 10.000 meter. Men plutselig så ja, så hørte vi et vanvittig bråk ute på tunet. Det var hunden Gorm som bjeffa og bar seg. Far reiste seg fra spisebordet. Jeg tror jo Gud vi får besøk sånn. Ja, hvem kan det være som karrer seg? Som karrer seg hit i denne kulla? Og så gikk han bort til glaset og glante ut. Jøss, han, og vi unger skjønte med det samme at alt ikke var som det skulle. Nei, gud, tror jeg ikke. Det står en svarting ute på tunet. Og far hadde rett i det. Da vi åpna døra, stod det jogge med et lyst levende sotrør utenpå på trammen. Og far ble helt forstyrret. Han visste jevnt ikke hva han skulle si. Og negeren, han grynta noe om at han hadde fått motorstopp. Og om vi kunne få låne noe bensin. Men det skulle mer til for å lure en far. For vi visste jo at negra, de bodde jo i Afrika. Og de hadde i hvert fall lite biler, skulle jeg mener. Så far åpna skapet og henta fram hagla. Ja, og så holdt den uvesen i sjakk. Mens han mor stakk rundt og henta naboene. Det ble et svare leven ute på tunet. Ja, bare se hvor mye det er igjen her. Åh, en times tid. Ja. Ja. Hva skal vi gjøre med den? Hva skal vi gjøre med den, var det noen som sa. Vi tar og klynger den opp, skrek Simen. Han var bare 8 år og allerede kasta ut av Fremskrittspartiet. Det var en ordentlig tøffing, ser du. Men så så var det en liten tulle, dere. En liten trulte som var på samarbeidsbesøk oppe hos noen familie som bodde oppe på Nærigarden. Ja. Og denne jenta, dere, hun gikk under kallenavnet Jern-Erna. Det var av lille Jern-Erna, dere. Hun var jo ikke store jenta den gangen, men hun var brei som ei låvedør. Og så kom det noen visdomsord ut av denne lille truten. Så sa Jern-Erna, her skal vi ikke ha noe lynsjing. Det er mer humant bare å sende han tilbake der han kom ifra. Har du hørt sånn tull? Men vi gjorde som Jern-Erna sa. Vi inviterte den inn, og så ga moren rømmegraut og vafler og strikka lusekofte til den, og så satte vi på første toget til Afrika. Ja, det har vi ledd mye av etterpå. Ha det bra!